de alle sammen påvirket av de hendelsene som har skjedd i Oslo og på Utøya. Og for å minnes dette og for å markere dette i sympati med de som er havnet ut i en kritisk situasjon, så ber jeg om at vi tar ett minutt stillhet, og etterpå så synger vi alle sammen «Ja, vi elsker». Dette landet samles i en.